La oss snakke om hvorfor ditt regnskapsbyrå og dine kunder bør jobbe sammen i skyen. Som privatpersoner er vi i dag veldig digitale. Vi forventer det samme på jobb. En hverdag som forenkles av teknologi. Leverer du som regnskapsfører på disse forventningene? Jeg tror at nøkkelen er å samhandle med kunden i skyen ved hjelp av skyløsninger og mobile tjenester. Fordelen for kunden er jo for eksempel å kunne føre timer eller levere reiseregninger på mobil, mens lederen skal kunne godkjenne fakturaer eller motta en rapport på mobil, når han måtte ønske det. I tillegg er det viktig at du som regnskapsbyrå har en intern løsning som legger til rette for både automatisering, effektivisering og lønnsomhet over tid. Det gjør at du kan bruke mye mer tid på å løse opp feil og avvik, i stedet for på ting som fungerer. Det vil kanskje kreve av deg som regnskapsfører at du endrer din arbeidsmetodikk og dine forretningsmodeller. Men du har jo ingen garanti for at en kunde i dag er en kunde i morgen.